God morgen, fagråd. Jeg skal prøve å snakke litt om alkoholavhengig arbeidsliv på en rask halvtime. Og da starter jeg med en bitteliten mini-oversikt som jo er godt kjent for dere. Så jeg bare sier det, så vi husker at det er alkohol som er det rusmiddelet som brukes av flest, som skader flest og som dreper flest. For når vi følger med i mediedebatten, så kan vi jo mange ganger få inntrykk av at det er andre rusmidler, og da særlig de illegale rusmidlene, som liksom er rusproblemet i Norge, men sånn er det jo ikke. Og hvis vi ser på utviklingen de senere årene, så ser vi jo at til forskjell fra på narkofronten, hvor det er heldigvis litt sånn stagnasjon, ser ut til, så drikker vi stort sett mer og mer. På 80-tallet så drakk vi jo av en eller annen grunn litt mindre en stund, og senere har det stort sett gått oppover. Vi drikker også litt annerledes enn før. Vi er ikke så brennevinskonsumerende, og vi drikker mer og mer vin. Og dette med vinkultur har jo blitt veldig populært, ikke minst i store deler av arbeidslivet. Det er jo blitt et suksesskriterium å kunne gurgle rødvin og uttale seg sakkyndig om årganger og hva det nå er. Og enhver avis med respekt for seg selv, bortsett fra Vårt Land, har en vinspalte. Så vinkulturen har liksom blitt en ganske sentral faktor i dette bildet. Det er noe så, det som kanskje er mer betenkelig, og ikke minst når vi har et arbeidslivsperspektiv, og tenker på framtidens arbeidskultur, så er det jo skummelt å tenke på at de yngste årskullene nesten har doblet totalkonsumet sitt de siste 10-12 årene. Og kanskje enda mer skummelt, dette velkjente faktum for denne forsamling, at det at jentene drikker så mye mer enn før, at de nå drikker jo 18-19 år gamle jenter omtrent like mye som guttene. Mens kvinnekroppen fortsatt tåler alkohol dårligere, for å si det sånn, enn mannskroppen, det er jo fortsatt et faktum. Så hvis vi da vender blikket fra det mer generelle og allmennfolkelige til arbeidslivet, så tenker jeg i hvert fall at det er et sånt sentralt fenomen som er typisk, og som må være ganske vrient å forholde seg til for mange, som, særlig de som er relativt nye i arbeidslivet. For vi har en merkelig dobbelthet. På den ene siden så er det jo slik at dette med å drikke seg full, være full, være påvirket i arbeidstida, det er nærmest ensbetydende med over og ut. Det norske arbeidsliv er sånn sett ryddig og ordentlig. Alle parter og alle gode krefter er enige om at rus og alkohol hører ikke sammen, så det er på en måte opplest og vedtatt for lengst. Selv om det selvfølgelig er noen som ikke overholder det, så er det nå stort sett greit og fullt akseptert. Og samtidig så får vi i stadig økende grad et arbeidsliv hvor vi har en gråsone mellom jobb og fritid, hvor det er i veldig stor grad akseptabelt, og nesten enda mer, hvor det nesten er påkrevet at du er en relativt flittig begersvinger. Og det å ikke være med på det kjøret, det å si nei takk av en eller annen grunn til å drikke i disse gråsonene, det betyr ikke at du mister noen jobb. Det er ikke over og ut som det står her, men du er i hvert fall ikke inn i veldig, veldig mange arbeidsmiljøer hvis du ikke er med på det som foregår i alle disse gråsonene.
feltene. Så dette fenomenet jobbrelatert drikking, det som for bare ganske få år siden var på en måte forbeholdt noen godt betalte sjefer og mellomledere som var på reiser og hadde representasjon og sånn, og satt i de store, fine styremøtene, det er jo nå blitt noe som, for å bruke det uttrykket, som rammer stadig større grupper, som blir vanlig for stadig flere, og som veldig mange relativt ureflektert oppfatter og tar imot som et gode. Skal vi se hva som kommer nå? Ja. Igjen litt sånn oversikt. Det ble jo regnet ut for noen år siden, det var vel i 2004, at kloke hoder i Bergen fant ut at problematisk alkoholbruk koster arbeidslivet innpå 12 milliarder kroner i året. I form av da at folk altså er borte fra jobb, at de fungerer dårligere, altså at det er nedsatt, redusert produksjon, og at kvaliteten på det folk yter i bakrus og så videre, at den selvfølgelig er dårligere. Neste lille oversikt, det er jo dette som jeg var inne på i stad, at kvinner drikker mer, at vi får en sterk økning av storkonsumerende kvinner i arbeidslivet, og selvfølgelig da etter hvert atskillig flere kvinner enn før, både relativt og absolutt sett, som drikker på seg helseskader og andre skavanker i forbindelse med jobb. Og hvor det da er denne gråsoneproblematikken som er noe av det sentrale, med all verdens seminarer, reiser, representasjon osv. Lønningspils. Jeg begynte i ny jobb i et svært sykehussystem for en måned siden. En av de første e-postene jeg fikk var om fredagspils, som gikk ut i hele systemet. Debriefing, ut etter jobb, julebord, andrebord, sommeravslutning, vinlotteri, osv. Det er på en måte ikke grenser nesten for oppfinnsomhet når det gjelder sosiale sammenhenger i tilknytning til jobb som hvor alkohol er med. Og det er jo nå dokumentert at det er stadig, håper jeg, større befolkningsgrupper som har så mye som 50% av totalkonsumet sitt, kanskje enda mer, i sånne jobbrelaterte sammenhenger. Og det kan det være grunn til å dvele litt ved, for hvis du tenker på at disse nå en del tusener mennesker som har 50% eller mer av totalkonsumet sitt i jobbsammenheng, det betyr jo ikke at de har sluttet å drikke ellers. For det gjør vi stort sett ikke etter hvert som vi får bedre og så videre. Så poenget er jo at disse da, i tillegg til det de har av gammeldags norsk helgefyll og sånn, så drikker de ganske mye i løpet av disse arbeidsrelaterte sammenhengene, som det for ganske mange mennesker er faktisk svært mange i løpet av året. Det er lenge siden det var bare på julebord og eventuelt sommeravslutning at man drakk i forbindelse med jobb. På veldig mange arbeidsplasser så foregår det ting jevnt spredt utover året hvor det serveres til dels store mengder alkohol. Når vi da spør hva er det som er problemene med dette, så vil jo veldig mange svare, ikke minst vil mange sjefer svare, at stort sett så er ikke dette noe problem, og de fleste er ryddige og greie, og man hygger seg, og det har en sammensveisende sånn sosial smøringseffekt, det at vi drikker sammen. Men så er det disse uheldige som er disponert til å bli alkoholikere, og de må vi jo hjelpe på en eller annen måte. Så isolerer man det hele på en måte, problemet til å gjelde noen veldig få. Og det tror jeg er veldig viktig at vi ikke godtar i det hele tatt, at vi ikke er med på dette tullet med å dele befolkningen inn i to klart atskilte grupper, hvor du liksom på den ene siden har
har alkoholikerne, og så har du alle oss andre som friske og raske. Vi snakker om rus og avhengighetsproblematikk i vi forstand når vi snakker om alkoholproblemer i arbeidslivet. Vi snakker ikke om de få veldig synlige, til dels sterkt medtatte, meget alkoholiserte menneskene som veldig mange har sett og vet om i mange år. En annen måte å fokusere det på er å spørre hva vi snakker om, og hvem vi snakker om. Og da i stedet for å snakke om alkoholikerne og alkoholismen, så kan vi jo rett og slett konstatere at det vi snakker om i arbeidslivet i denne sammenhengen, og det som koster stort sett disse 12 milliardene, det fyll, det tåpelig atferd i forbindelse med fylla, for eksempel slåssing og hærverk og sånne ting. Det skoft. Det svekket arbeidsinnsats, det sikkerhetsrisiko, som det jo på veldig mange arbeidsplasser, hvor det kreves presisjon og nøyaktighet, og hvor det å være påvirket eller i bakrus selvfølgelig en kjemperisiko. Og vi snakker om en miljøplage. Det plagsomt i et arbeidsmiljø når noen surrer rundt og ruser seg i stedet for å fungere ordentlig. Og, altså det som poenget mitt, dette gjelder ikke. Når vi liksom tenker på de store tallene her, så gjelder ikke dette de få såkalte alkoholikerne. Dette gjelder alminnelige mennesker i alle slags stillinger og i alle slags lønnsskikt. Og det perspektivet tror jeg det veldig viktig at man i arbeidslivet har, skal man i det hele tatt komme noen vei når det gjelder både forebygging og tiltak. Skal vi spørre, går det an å få til å fremelske et alkoholfritt arbeidsliv i Norge? Det tror jeg helt urealistisk. Det andelen avholdsfolk i befolkningen har gått så langt ned, og den trenden så klar, at det tror jeg bare... Altså det fint at noen jobber for avholdssak, men jeg tror at det å liksom forestille seg at arbeidslivet noen gang skulle bli helt tørlagt, det er urealistisk. I stedet bør vi kanskje tilstrebe å snakke om hva kan være en akseptabel alkoholkultur i arbeidslivet. Og igjen, da må vi slutte å snakke om alkoholikerne på den ene siden, og alle oss andre på den andre siden. Da må vi se litt annerledes på det. Da det jo sånn at dere jo en forsamling av mennesker som kanskje ikke alltid tenker på at dette gjelder dere også, at det gjelder deres arbeidsplasser også. Vi som sokner til fagrådet, vi har jo forhåpentligvis stort sett et ryddig forhold til rusmidler, og vi tenker kanskje av og til at våre arbeidsplasser, der er det vel greit. Helse- og sosialvesenet må vel være ryddig, og det gode idealister som jobber der. Det kan man jo stille spørsmålstegn ved, om det sånn at dette ikke gjelder for våre bransjer også. Et par skremmende tall, i tilfelle dere tror at dere lever i en hvit og grei verden. Hvis vi ser på statistikken fra Statens helsetilsyn, fra siste statistikk, 2006, så var det 70 helsepersonell som mistet autorisasjonen sin, og i 34 av disse tilfellene så var det rus som var hovedårsaken. Så det sier jo litt om at også i våre bransjer så skjer det saker og ting. Det ble gjort en undersøkelse av tilsynssaker som pågikk i noen år, hvor man så spesielt på sykepleiere, og der viser det seg jo også at den heter jo karakteristisk fallende engler, altså sykepleiere som hadde mistet autorisasjonen sin. Og der var det, som dere ser på disse litt forvirrende tallene, det altså medikamentmisbruk, medikamenter av mer eller mindre avhengighetsskapende i de fleste tilfellene, og så alkohol og alkohol og blanding. Nå det jo ikke avholdsfolk, de på den øverste der med 77,6, men der jo utgangspunktet at der har man da knepet folk i å forsyne seg fra medisinskap og sånn.
Så hovedpoenget med dette at rusproblemer, det finner vi også i ganske stor grad i helsevesenet. Så det gjelder ikke bare de andre, det gjelder oss også. Og så sitter noen kanskje og tenker at ja, dette var sykepleiere, somatiske sykehus, er det bare disse store sykehusene? Da er svaret, å nei da. Nå har jeg snakket så veldig alvorlig lenge, så nå skal jeg da ta tre historier som illustrerer at det er ikke bare i de store sykehusene. Første, pizza, rødvin og politi i BUP. Det er jo en gammel historie, men den sitter enda for så vidt. Det var midt på 70-tallet. Da jobbet jeg på en lukket ungdomspsykiatrisk akuttavdeling. Og der på stedet, det var Statens senter for barne- og ungdomspsykiatri, jeg får jo si det, der var det et saftig julebord, eller det var ikke julebord engang, det var i kantina en av de siste torsdagene eller fredagene før jul, hvor man da startet opp i halv ett, og så ble det konsumert store mengder rødvin og spist pizza. Og det var høy stemning og taler og halloi. En gang mens vi da satt der og ingen var særlig edru, så satt vi og observerte at vi fra akuttavdelingen satt vi da og observerte at det plutselig kom en politibil og stoppet opp. Og så konstaterte vi da litt senere at i den politibilen var det en rusproblematisk gutt som hadde rømt fra vår avdeling som ble brakt tilbake av politiet. Og det var da litt uklart hvem som da skulle gå ned og liksom ta imot. Så det var ett eksempel. Neste, da går vi fra staten til Kirkens Bymisjon. Hvis det er noen bymisjonærer her, så får dere ha meg unnskyld. Eller ikke unnskyld, da får jeg håpe at det er bedre nå. Dette var da fra 80-tallet, personalfest i Kirkens Bymisjon. Da hadde jeg stilling som såkalt behandlingsansvarlig på en bymisjonsinstitusjon. Og det var vel første gang jeg var med på personalfest. Jeg var ganske overrasket, for jeg synes det var veldig mye fulle folk der. Ut på kvelden så satt jeg i en sofa, og ved siden av meg satt en yngre mann som var da en av mine underordnete. Han var veldig full. Og så gjorde han to ting. Han gjorde klare seksuelle tilnærmelser, samtidig som han fortalte meg hvilken drittsekk han syntes jeg var som sjef. En ganske avansert manøver for så vidt. Så det var bymisjon. Og hvis det sitter noen som jobber i barnevernet her, som tror at det er ryddig der, så kommer barnevernet nå. Det var ja, omkring 1990, da var vi involvert i en barnevernssak med en kvinne som hadde et barn, hvor barnevernet lurte på om omsorgen måtte overtas, og så videre. Men hun var nå i behandling og holdt seg edru, og dette, vi syntes det gikk veldig fint. Og så skulle vi ha et møte med det da, etter forholdene veldig kritiske barnevernet, som ikke trodde noe på dama. Dette er ikke for å si noe stygt om barnevern i alminnelighet, det var en helt konkret episode, for all del. Men dette lokale barnevernet var veldig skeptisk til at vår pasient var virkelig i frammarsj. Og så skulle vi da ha et møte på nyåret, og vi behandlerne kom da ivrig og skulle dokumentere all denne fine edruskapen. Og vi møttes første hverdag på nyåret på en mandag i barnevernets lokaler på et svært møterom hvor vi satt masse folk. Og de var litt tunge og treige i barnevernet. Og så syntes jeg at det var litt sånn rar lukt der. Og så når vi gikk så skjønte vi hva det var. Da hadde barnevernet hatt personalfest på lørdagen, og så lå det igjen i pappekøyene, lå det igjen masse vinflasker. Det var ikke noe særlig, og en del av de var også preget av at den festen hadde kanskje vært litt ut på søndag. Så der fikk barnevernet også sitt. Og så har vi jo, som dere godt vet, om alle disse utallige kursene og seminarene, som slitne helse- og sosialarbeidere farter rundt på, og hvor det jo skjer mye rart. Ja. Jeg tør påstå at dette med dårlig ruspolitikk, eller mangel på ruspolitikk i arbeidslivet, i veldig stor grad er et lederansvar.
Du kan ikke forvente at dette er noe som skal håper vi, bygges opp nedenifra. Dette er noe ledere på alle nivåer må ta tak i. Det vi jo veldig ofte ser, det er at dette med ruspolitikk, dette med å diskutere holdninger og handlinger i forhold til alkohol, det har man liksom ikke tid til, eller det gidder man ikke, eller orker man ikke, inntil man eventuelt har et svært rusproblem i fanget. Det erfarer jo AKAN i veldig stor grad, at virksomhetene tar kontakt når de har et svært problem. Det er nesten aldri noen som sier at vi lurer på om vi kanskje om noen år kan få noen medarbeidere med problemer her, så nå vil vi begynne å jobbe forebyggende. Det skjer omtrent aldri. Virkeligheten er jo ofte, og det vil jeg påstå gjelder i fagrådsvirksomheter også, at ledere veldig ofte overser, de kvier seg, de orker ikke. Altså, det er så skambelagt, det er så tabuisert dette å ha et alkoholproblem, at man kvier seg for å gå inn i det, man bagatelliserer, man blir med på alle disse fikse- og triksestrategiene som jo folk med problemer selvfølgelig utvikler. Man skyver ansvaret nedover, eller man sier at alkohol, det hva folk drikker eller ikke drikker, det er en privatsak, og så videre. Eller, som vi ser en del steder også, at vi har ledere som blir trendsettere for en usunn ruskultur. Altså ledere som er veldig aktive begersvingere selv, det er klart de setter en standard som i denne sammenheng ikke er sunn i det hele tatt. Så kan vi spørre hva kan gjøres, og jeg tror at mange tenker at dette er så fryktelig mye vanskeligere enn det egentlig er. Det dreier seg jo i veldig stor grad om å stikke hull på byllen og begynne å snakke sammen, bokstavlig talt, både i ledergrupper, men ikke minst rundt omkring på enhets- eller avdelingsnivå, og sette seg ned og diskutere hvordan er det når vi vil ha det her, hva slags kjøreregler skal vi ha, hva godtar vi, hva godtar vi ikke av ikke bare sånn antall alkoholenheter, men hva slags adferd godtar vi og godtar vi ikke i jobbrelatert sammenheng. Og hvis man får gjennomdrøftet dette, så viser det seg jo på de aller fleste arbeidsplasser at det store flertallet synes ikke det er noe moro med folk som spyr midt i middagen eller sier upassende ting. Det er stort sett plagsomt, og det er ganske lett å bli enig om at dette og sånn, dette er greit, dette er ikke greit. Og hvis du først får gjort det, så er det også mye lettere å bli enig om, ok, hva gjør vi når folk ikke holder normen sånn noenlunde? Da kan man utvikle ganske enkelt prosedyrer for avvikshåndtering. Og man kan også, ikke minst dette her med å ha ledere som selv setter standard for rusatferd. Det er klart, hvis du er på billig seminarreise til Polen med jobben, og sjefen sitter og heller i seg Slivovic til klokka 2 om natta, så er det klart, da har sjefen signalisert at det er all right. Det er helt annerledes hvis sjefen drikker 2 glass rødvin til middagen, kanskje tar en konjak, og så går og legger seg klokka 11. Da gir den et helt annet signal enn i førstnevnte tilfelle. Nå ser jeg klokka går veldig fort, og nå er jeg nesten ferdig også, så det går det. Jeg ser dere begynner å få det litt flakkende blikket på styrebordet der. Men jeg har 2 minutter igjen, så det er... Hvem skal være med? Hvem er det som skal gjøre noe? Svaret er enkelt. Alle har et ansvar, men det er særlig lederne. Og så skal du liksom få dagens moral, hadde jeg sagt. Hva med deg? Hva med din virksomhet? Skal du være i, er du i en alkoholavhengig arbeidsplass, eller vil du være i et miljø hvor både drikkfeldige og avholdende føler seg vel? Og med det så ønsker jeg dere fortsatt godt fagråd, god jul, godt julebord, med eller uten pinnekjøtt, øl og dram. Takk for meg.